Hei, du klar for dagens fysiske utfordring? I dagens øvelse så skal vi jobbe litt med balanse. Til denne øvelsen her så trenger du en sko. La oss ta en titt på øvelsen. Ja, her det godt mulig du må øve litt. Nivå 1 å klare seg å komme rundt på magen. Nivå 2 å komme hele veien rundt tilbake til ryggen igjen. Og det ikke lov til å bruke superlim. Lykke til!